Lars Arne Nilsen førte klubben til direkte opprykk i sin første sesong. Rødt lag Hitler! I fjor leide han klubben til en overraskende sølvplass og fikk prisen som årets trener i Tippeliga. Ja, det vi skal! Det har vært en veldig kjekk periode. Vi har jo hatt mye medgang, og vi har tatt steg for steg egentlig. Og nå er vi jo i toppen av norsk fotball. Ja, det var en veldig kjekk periode, det har det. Mye hardt arbeid og mye moro. I år kan det også bli moro for Brann. For foreløpig ligger klubben bare ett poeng bak en ny sølvmedalje. En annen viktig bidragsyter for nettopp dette er sønnen Sivert. Jeg tror det er masse hardt arbeid som ligger til grunn for at vi er blitt et topplag. I hvert fall en av de to siste sesongene så henger vi med i toppen og jobber hardt for. Så det er vanskelig å sette fingeren på en spesiell ting. Mange som drar i samme ende av TV, så da blir det bra. Men hvor skal dette eventyret ende? Det er vanskelig å si. Brann er jo en stor klubb, men vi er jo ingen toppklubb. Men det er jo det vi ønsker, at vi kan være i toppen av norsk fotball over tid. Og være blant de 3-4-5 beste og spille Europacup hvert år. Det er vi det i 5-6 år, da kan vi vel si at vi er en toppklubb. Men om Sivert Heltene Nilsen blir med deg neste åra, er nokså usikkert. Nei, jeg føler meg veldig hjemme, men jeg har jo selvfølgelig ambisjoner som alle andre fotballspillere. Og må spille på høyest mulig nivå, det er jo det. Alle drømmer om når de spiller fotball på Løkka. Når jeg var i Volda, en liten gutt og spilte fotball, så var målet hele tiden å spille i Premier League. Du må ikke gi opp drømmene dine. Selv om jeg trives veldig godt i Brann, så må du hele tiden strebe etter å bli bedre. Og det, ja, jeg er sulten på.